Greit. Og da ser vi i kompendiet at vi har skrevet opp uavhengighet. Og så vil jeg skrive opp en setning til bare å kladde på siden her nå, sånn som vi gjorde i stad. Nemlig at det var en setning som vi også skrev opp her nå, og du trenger ikke å skrive opp den en gang til, fordi at den står her nå. Jeg bare skriver opp fordi at jeg skal vise den i en eller annen sammenheng, at den der gjelder alltid. Setning, at den her gjelder alltid. Nemlig at kovariansen til x, y er lik e av x ganger e av y minus e av x ganger e av y. Det gjelder alltid. Og da er det nesten en triviell konsekvens av dette her. Så ser vi det her nå, at vi kan slå opp på side på side 118, så slår vi opp det her. Det er en generelle kovariansetning. Kaller vi den her. Generelle kovariansetning. Den gjelder alltid. For den er generell. Generell. Så den gjelder alltid. Så hvis vi tar en ny setning nå, og så er det spesielle kovariansetning. Og sier det at det er lillebror på en måte, at hvis og dersom x og y er uavhengig. Dersom x og y er uavhengig, så gjelder. Ja, hva da? Ja, men da har vi sagt at disse to her er like. Ikke sant? Da er disse her to like. Så den er like, og dem er like. Og hva skjer med kovariansen da? Hva er kovariansen når dem er like? Det er jo null. For det er det vi da kan gjøre. Vi kan ta bare hele den karen der, og flytte over. For hvis dem er like da, så blir jo det her e av x ganger e av y minus e av x ganger e av y. Det er lik null når vi flytter denne karen over dit. Right? For da er høyresiden her null. Og da blir det sånn som dette her, da, litt forenklet sagt. Så blir det sånn, venstresiden lik høyresiden. Og så har vi venstresiden minus høyresiden er lik null. Sant? Det eneste vi har gjort, og flytte høyresiden over på andre siden. Da er venstresiden minus høyresiden lik null. Right? Men denne minus denne, det her, er jo da lik kovariansen. For det gjelder jo alltid, at den minus den er kovariansen. Men dersom den er lik null, så er den da uavhengig. Dersom x og y er uavhengig, så gjelder at kovariansen til x, y er lik null. Husker dere litt om, vi hadde også den spesielle, jeg skal bare som en digresjon her nå, vi hadde også en spesielle multiplikasjonssetning. Vi har den generelle multiplikasjonssetning. Der vi hadde med mengder å gjøre, så var det a og b, var lik p av a, gikk p av b, ganger p av b, sånn som dette. Den gjelder alltid. Det er alltid. Så det generelle, det er liksom store brødrene som gjelder alltid. Så ikke har noen forutsetninger, det gjelder ikke som. Og så sa vi at ja, vi har noe som også heter spesielle multisetning i forbindelse med mengder. Akkurat sånn som her. Og da sier vi at ja, da er det P av A og B. Det er lik. Det var forutsetninger. Da har det forutsetninger dersom P av A gitt B, bare er lik P av B, så gjelder at P av A og P av B er lik P av A ganger P av B.
Og det er en spesielle. Og den gjelder ikke alltid. Og det er sånn vi liksom deler inn det. Vi har den helt generelle som gjelder alltid. Og det er den her. Så de er alltid multiplikasjonssetninger, men da må vi huske å ha med den betinget sannsynligheten. Så den her gjelder alltid. På samme som den her. Dette er en generelle, om du vil, generelle kovariantsetninger. Den gjelder alltid. Ikke sånn. Uansett om den der null eller ikke. For eksempel, så skal jeg vise dere da, på noe her med sidil, det eksempelet vi så på tidligere, så kan vi regne ut kovariansen. Skal vi se, jeg tror vi gjorde det her et sted. Bare finne ut hvor vi gjorde det av. Vi gjorde det litt for lenge frem, tror jeg. Skal dere slippe å regne ut da, sidil. Ja, da ser vi at vi regner ut kovariansen på en litt brutale måten og bruker definisjonen, og får at det er lik minus 200 000. Så den her, den kan vi regne ut alltid. Dere trenger ikke å slå opp dette her, jeg slår opp for dere. Skal vi se, og vi bare får den her generelle. Så den her, den gjelder alltid. Og så har den der en lillebror. Og lillebroren, det er den vi kan kalle den spesielle. For den spesielle spesialtilfellet, som ikke gjelder generelt, det er et spesialtilfelle, det er at dersom x og y er uavhengig, ja, men da vet vi jo fra det teoremet her at de er like. Så da blir den her lik null. Så konklusjonen blir, hvis vi da ser på side, alle slår opp på side 119, så slår vi opp der på side 119. Konklusjon. Konklusjon at x og y uavhengig, det impliserer at de også er ukorrelert. For det her er korrelasjon, eller ikke korrelert. Korrelert. At de er ikke korrelert. Altså ukorrelert. Det vil si ukorrelert. Men dette altså er en sterkere betingelse enn dette. Hvis du er verdensmester på skøyta, hvis du har verdens raskeste tid på skøyta, har du da også, har du også da implisitt Norgesrekorden på skøyta på 10 000 meter for eksempel. Ja, det har du. Så hvis du er verdensmester, så er du også minst like raskt som Norgesmester. Så hvis du er her, verdensmester, så betyr det at du også er Norgesmester, at i den forstand at du er i hvert fall like rask som den raskeste i landet. Men gjeld omvendt da, at hvis du er Norgesmester, betyr det at, da du, at du er verdensmester da? Nei. Så den andre veien gjelder ikke. Så det betyr det er ett krav som er sterkere enn det andre. Altså, dette er et sterkt krav. Sterkt krav. Og det er det som står her. Kan du gjerne skrive her. Her står det verdensrekord. Og her er Norgesrekord. Men fordi om du har Norgesrekorden, så behøver du ikke å ha verdensrekorden. Så det kan dere gjerne skrive her på side 119. Så skriver dere følgende. At dette er da sterkt krav. Dette er et uavhengig av et sterkt krav. Sterkt krav. Der. Og så kan vi si at det andre er et svagt krav, eller i hvert fall svakere. Svagt. Svagt krav. Så det ene impliserer det andre, men ikke omvendt. Du kan være verdensmester, du kan ha verdensrekorden, da har du også Norgesrekorden. Men fordi at du har Norgesrekorden, så behøver du ikke være verdensmester. Du kan være det. Du kan være det, men det er ikke sånn at det alltid betyr det. Og derfor må vi sette pil over. Og det har jeg prøvd å illustrere her da, med et bilde av en skøyteløper. Du kan ha Norgesrekorden, men du behøver ikke ha verdensrekorden for det. Men du kan det. Men det ene er et sterkt krav, det andre er et svagt krav.